Så det var sånn, og vi var blant de første oppå da. Så da satt prinsen der og koset seg, og så, der, så kom kongen. Ja, okay. Så kom kongen og satt seg ned ved siden av det. Og velkommen til Gympodden, den joviale og letthørte podd- og videokassen for deg som glad i trening, ernæring og den aktive livsstilen. Vi liker å krydde episoderne våre med fagprat, fun facts, digresjoner og ikke minst spennende historier fra gjestemuren. Og i dagens episode skal vi bli godt kjent med en kar som gjør alt annet enn å sitte stille. Men aller først, vi sitter i Stokke, ikke langt fra Tønsberg og Nøtterøy, hvor vi har fått lånt lokalene til proteinfabrikken for anledningen. Mm. Den du hører snakke nå er med Lasse Matberg, og gympodden består av undertegnede og Fredrik By. Og Fredrik By, vi er jo to treningsglade trøndere som driver gympodden, og jeg må jo spørre deg, har du vært på gym det siste? Du, det er faktisk ukestid siden jeg var på gym, og da var jeg på det hjemmegymmet mitt, som jeg ofte skryter om. Ja. Men jeg prøvde å ha fokus på 10.000 skritt. Ja. Men jeg vet jo at vår gjest, han jo mer opptatt av 10.000 meter. 10.000 høydemeter, ja, kanskje. Ja. Men for min del så er 10.000 skritt hver dag veldig bra. Ja, enn du? Ja, samme her. Prøver jo alltid å slå et slag for hverdagsaktiviteten. Ja. Parkere litt lenger unna inngangsdøra når jeg er på handel, hvis jeg ikke går og kjøper det jeg trenger på butikken. Føler meg veldig godt om dagen. Ja, det er godt. Ja, det ser veldig godt ut også. Jo, takk for det. Kjempefint. Takk for det. As always så har vi ulike tema, og i dag er dagens tema veldig sammensatt av ulike ting. Ja, vi... Det er både håndball, det er Mount Everest, det er K2, og det er å være en eventyrer. Være en eventyrer, rett og slett. Mm. Ja, er du eventyrlysten av det? Nei, kanskje ikke på det nivået vi snakker om her, men er du reist veldig mye, så vet du, utforsker verden, det har jeg gjort. Du driver jo et produksjonsselskap, og du kan jo si kjapt til lytterne, hvor har du reist og gjort produksjoner rundt om i verden? Du, det er både Amerika, Alaska, Sør-Amerika, Asia, hva det heter for noe? Afrika og Europa. Egentlig litt overalt. Ja. Så jeg har jobbet veldig mye med naturbasert reiseliv. Der jeg filmet klatring, skikjøring, isbrevandring, kajak og ulike sånne ting. Mm. Så det har vært veldig, veldig artig. Jeg har holdt på med det i 3 år, og så etablert meg i Norge etter det. Ja, og nå reiser du rundt i lag med meg og lager podcast. Helt annet. Men du, har du vært en eventyrer? Eller er du en eventyrer? Ja, hva er det mest sprelske jeg har gjort på eventyrfronten? Ja, skal vi se her. Jeg sliter litt med høyden. Jeg er litt høydesvak, har litt utfordringer høyt opp. Jeg klatret opp til Svolværsgeita. Der har jeg vært. Den var jaggetøff. Og da har jeg et oppfølgingsspørsmål. Hoppet du over, eller? Jeg hadde store planer om å komme opp på toppen, reise meg opp, ta en selfie utover Svolvær der. Jeg tror den stroppen over det ene hornet på Svolværsgeita fortsatt har bitemerket etter tennen min. For jeg beit meg bokstavlig talt fast. Jeg brukte føtteren og hendene og kjeften. Jeg var så redd på toppen der, jeg torde ikke å se ned, og på tur ned, jeg skulle jo klatre ned, men kompisen min og han som tok ansvar for sikkerheten der, han, Jon Erik, han firet meg ned som en potetsekk, og jeg kysset bakken når jeg kom ned. Ja. Det var... Ja, men du prøvde. Ja, jeg prøvde så godt jeg kunne, men jeg er nok ingen bestiger, sånn sett. Nei, men vi kan jo konkludere med at vi er ingen eventyrere. Ja, vi er kanskje ikke noen eventyrere. Men vi har jo med oss en. Det har vi, og kanskje vi skal introdusere han først som sist. Ja, det synes jeg. Ja, så kjære lytter og kjære sjåer, len dere godt tilbake. Gjesten nå, for så vidt. Nå kommer et sammendrag. Dagens gjest er oppvokst i Sandefjord med mor, far og hele 6 søsken. Med så mange søsken var det alltid konkurranse på hjemmebane. Og her ble han bemerket som en barnestjerne i all type idretter. Men tilfeldigvis ble han med å satse på håndball. Her utpreget han seg som en aggressiv og sterk spiller med høy vinnermentalitet. Allerede som 20-åring debuterte han på landslaget, samtidig som han spilte for flere utenlandske klubber i perioden 2003-2015. Han kom med på Ålesund-laget i EM 2008, ble kåret til verdens beste linjespiller i 2012,
Og for landslaget har han hele 646 mål. Etter han la opp som håndballspiller I 2016, så har han ikke kastet bort tida. Han har bitt godt fra seg på Farmen kjendis, danset like godt ifra seg I Skal vi danse, har gitt ut låt på Spotify som per nu har over 3,2 millioner avspillinger. Han har bestigget Mount Everest I 2021, K2 I 2022, og han har syklet Jotunheimen rundt I kun Borat Trus. og nå han aktuell med deltakelse I 71 grader nord team. Ta vel imot Norges egen actionhelt, Frank Løke! Takk for det. Vet du, det tror jeg det tror jeg den lengste introen vi noen gang. Sangen gikk nesten tom. Ja, og kanskje den beste og mest varierte introen også. Ja, wow. Kjært barn har mange navn. Velkommen Frank Løke. Takk for det. Jeg må starte med, har du vært, du ser jo godt ut. Har du vært på gymmen det siste? Jeg har vært på gymmen det siste. Hva var det siste du gjorde I treningssammenheng? Siste jeg gjorde var på sykkelrulla 2 timer I går fra 10:30 til 12:30. Ja. Satt jeg på sykkelrulla. Men I dag da? Ja, I dag da. I dag har jeg faktisk ikke trent enda. Hæ? Men vi skal bort etterpå da, så jeg sitter, jeg jobber jo 8-4 jobb. Ja, det gjør det ja. Så også jeg trener ganske sent ofte, ja. Ofte etter midnatt også. Så, Oi, såpass, ja. Så det blir en time løping, vi løper alltid hver eneste dag. I tillegg så det mye sykling nå, så nå, ja. I tillegg så det litt rand I styrke nå. Så. Okay. Men hvorfor det mye sykling for tiden? Jeg veldig, synes det veldig gøy da, fascinert av litt triathlon og sånne ting nå. Mm. Ja. Selv om akillesen min svømming. Okay. Så sliter litt med svømming, men jeg veldig sterk syklist nå, og løpingen ganske bra egentlig. Ja. Du sa at du jobbet 8-4, hva du jobber med? Jeg jobber I et sånn selskap som driver med maritimt radioutstyr og ATC, Air Traffic Control. Så jeg sitter med sertifisering, altså test og godkjenning av utstyret vi lager. Ja. Har du tida til det? Jeg har tida til det. Ja. Så det egentlig det går I, jobb og trening da. Ja. Det livet mitt akkurat nå. Ja, og så du bonde på siden, det riktig så at du bor på et småbruk. Jeg bor på et småbruk, men jeg får pakket deg bort jorda. Ja, det er ikke noe penger å hente inn. Så. Det du som storboden I farmen, skjønner jeg. Ja. Får pakket deg bort jorda, så det gode forpaktere. Ja. Men vi må jo spole litt tilbake. Vi sa jo at du vokste opp med hele 6 søsken. Hvor du enn I den flokken? Alle gode ting tre. Jeg nummer 3. Ja. Så jeg fikk egentlig alt, ikke sant? Jeg fikk... Skal jeg prøve? Jeg kjent for å være god settelit, da. Ikke sant? Ja, det... Skal jeg prøve, da? Sånn som jeg gjorde I sette en gang I nord. Og oppføre meg litt, og senke nivået litt, da. Men vi var en flokk på 7 stykker, og veldig konkurranse I familien om å være best. Ja. Og kriging om alt I det vi åpnet twistpåsen Så var det kamp om den lakrissen ikke sant? Det har vært en kamp Kampen for tilværelsen Så var vi ofte fittest Vi sier at vi var egentlig 9 stykker Men det bare 7 som overlevde Så det var tøft Men fy faen for en oppvekst vi har hatt For noen foreldre som har stilt opp Fatteren hadde 3 jobber 3 jobber han for å sørge for at vi aldri har manglet noe som helst. Ja. Wow. Så vi har alltid fått det alle andre har hatt. Mm. Skal du ha 7 barn I aktiviteter, så kan man tenke hvor mye det har kostet. Mm. Så det mine, folk spør meg hvem mine store helter så det min far og min mor. Og den oppfølgingen og den backingen vi har fått hele veien, også når vi har dritt oss ut, det helt konge. Ja. Ja. Men jeg sa jo også at du var I barnestjerne. Ja, jeg var faktisk det. Ja. Jeg var egentlig best I alt jeg drev med. Det jo ydmykt. Det var faktisk sånn det var. Hvis du spør alle på... Jeg var best på skolen I alle fag. Jeg var smartest, jeg var sterkest, raskest. Jeg hadde egentlig alt, som jeg sier da. Det ikke mange som har det da, men det noen. Men, først det intellektuelle, du sa du var best på skolen, det ryktes at du Mensa-medlem. Ja. Når du fant ut det? Nei, det jeg har alltid visst det egentlig. De som vet, de vet. Og så da tok jeg en utfordring da. Når? Hvor gammel var det her? Ja, hvor lenge siden det nå? Ja. Kan det være I 2018-19? Ja. Oh, ja, ok. Og så sent, I voksen, ja. Ja, voksen alder. Men jeg hadde jo...
kjempekarakter på skolen. Ja, hadde du god kapasitet, tok du og fiksa leksene til brødrene og søstrene dine? Ja, jeg gjorde faktisk det. Ja, du gjorde det, ja. Eller, jeg var sånn mot slutten, så idretten tok, spiste meg litt opp, men jeg klarte bra å henge med selv om jeg... Ja. Selv om idretten var første pri da, ja. Så tok jeg ting veldig lett. Men når du var 10 år, så tok du skattemeldingen til mor og far, og du bare... Nei, jeg var ikke så i det. Men jeg hadde veldig, veldig kontroll på matematikk og sånne ting da. Det var favorittfaget faktisk. Det var det, ja. Så... Er du språksterk, eller? Ja, jeg snakker tysk og engelsk. Ja. Flytende, men jeg har ikke... Utover det, så er jeg ikke det spesielt da. Og oh, body language. Body language, ja. Så nei, jeg tenker at akkurat der, det var min styrke da, så jeg, men det er ingen som tror det at jeg var smart liksom, men jeg var veldig smart. Ja, du er jo det, jeg er smart med det. Jeg pleier å si det at når du er så smart at du har lyst til å gjøre dumme ting, da er du smart. Ja, har du gjort noen dumme ting opp igjennom da? Ja, det kan vi kanskje komme tilbake til. Jeg skal bare si at jeg er ikke feilfri altså. Jeg er den som har gjort jævla mye feil, men jeg har lært av feilene mine. Og du står i det? Stå i det, og de feilene jeg har gjort, jeg har kalibrert meg til den personen som jeg er nå den dag i dag. Jeg står på en måte fjellstøtt, ingen som klarer å vippe meg av pinnen, eller på en måte gjøre noe med meg som gjør at jeg føler meg ubekvem eller sånne ting da. Jeg er en supersterk person den dagen. Da. Tilbake til når du var barnestjerne da, hvilken type idrett var liksom du likt best? Nei, vi likte jo med fatteren, han dro oss ut med, på løpetura når vi var på en måte 6 år, så begynte vi da. Da oi, så til det, ja. Fotball og løping, ja. Så ble det etter hvert ble det 2 ting, det ble fotball og håndball, og så kom jeg kjapt på juniorlandslaget da, 15 år. Ja, så til det, ja. Fikk du da flagget på brystet, og da var det lett å velge da. Ja. Ja. Naturlig å velge håndball. Ja, var du god fotballspiller da? Jeg var... Habil. Habil. Ja, lydmykhet. Ja, ja. Ha som Erling, tenker jeg. Meg og Erling. Åja, sånn, såpass det. Nei, så god jeg ikke. Men jeg dominerte der også. Ja. Så jeg burde kanskje valgt det annerledes da. Ja. Sånn, du, økonomisk sett. Økonomisk sett. Du sa innledningsvis at mor og far er store helter, og du har mye å takke dem for. Men hadde du noen plakater på veggen på gutterommet? Ja. Delte du rom med noen forresten i oppveksten? Eller hadde du... Ja, de snakket om det, og vi hadde faktisk vært vårt rom. Vi hadde sånn løkecellene, ble det kalt. Vi hadde kanskje en fengsel, så lå det liksom på rad og rekke. Vi hadde sånne små sånne båser som vi bodde i da. Du var satt på fôr? Ja, altså, ja. Og det var ikke, der var det dame på veggene. Det var liksom lettkledde dame. Ja, hvem var det som fikk deg i puberteten da? Var det Pamela? Eller? Nei, det hadde Samantha Fox, husker jeg. Hadde, og så var det hun Cindy Crawford. Det var liksom det som hang på min vegg da. Ja. Så noen blåfilmer under senga. Det er ikke noen idrettshelter eller forbilder i den forstanden. Nei, egentlig ikke da. Jeg var egentlig ikke det. Sånn, nei, du bryr deg om det. Nei, det var ikke så viktig det egentlig. Men jeg følte med på all idrett da. Jeg var veldig, jeg synes det var kult da, å følge med på idretten. Så familien var veldig idrettsorientert? Det var OL på vinterstid, OL på sommerstid, det var VM, det var... Ja, det var stort sett det vi så på hvertfall, og fatteren var jo veldig på idretten, og det å få oss ut i naturen da, og til å gjøre ting da. Så det var jo utrolig viktig at han gjorde det da. At han viste oss på en måte veien, og viste oss forskjellige idrettsgrener. Og så valgte vi litt forskjellig da. Ja, jeg skjønner. Men så ble det håndball da. Ja. Fikk på flagget på brystet og så bare gønna på, eller? Flagget på brystet. Min første A-landskamp mot Saudi-Arabia. Oi. Da første målet mitt på A-landslaget, det er backhand. Jeg åpner scoringshowet på den, så det viste at jeg hadde sett litt da. Ja. Jeg begynner med backhand. Hadde du planlagt det, eller kom det tilfeldig? Ja, jeg kom tilfeldig. Så... Så da visste jeg at ok, her er kommet for å bli, og det var mange som sa også. Så jeg ble jo da i 11 år på landslaget. Ja, steiket da. 186 landskamper, 646 mål. Ikke det at jeg teller, men jeg vet det. Synes jeg så jo tatuering på hånda di. Ja, på beina. Nei, altså, håndballen, det er helt rått. Uansett håndballen, det å være i et håndballmiljø, uansett om man blir... landslagsspiller, elitseriespiller eller kommer til å spille 5. divisjon så er det så mye bra verdier og sunne en sunn idrett da, det er et veldig bra miljø, sunt miljø
Og de, mange av de vennene som jeg fikk den dagen de beste vennene mine i dag kom jo fra den tida, fra jeg var 10-18 år og spilte med gutta. Så det veldig bra. Så det bra, bra sunt miljø i håndballen uansett hvor du ender opp. Ja, ja. Hva tar du med deg fra karrieren? Nei, hva tar jeg med da? Jeg har hatt det jævla gøy. Det har vært mye overskrifter, både positive og negative. Sitte inne i tre forskjellige land. Åja, såpass. På grunn av handball? På glattselle? Ja, glattselle. Har gjort litt sånne... Hva har du gjort da? Det må du... Nei, vi skal ikke ta så mye om det, men det har jo stått litt i avisen og opp gjennom karrieren min, så ja. Det er litt sånn gøy. Ja. Men jeg har vært i Paris, og Cadiz og i Tyskland, da. Så det har vært et par smell her. Ikke alltid jeg har vært medskyldig, men jeg har alltid blitt dratt inn, siden jeg er en av de som snakker høyest og alltid går i front, da. Ja. Så, ta en for laget. Ta en for laget. Jeg trekker meg ikke da, ikke sant? Men det har vært positive ting med det, og så negative ting med det. Men de tingene der, det er sånn, ja, vi har aldri drept noen eller skadet noen, vi har bare hatt det gøy, og garderobehumoren, den har alltid blomstret rundt meg da. Så utrolig barnslig, sier noen, men den holder vi fortsatt på den dag i dag, så synes vi de barnslige tingene er veldig gøy. Ja, sånn det skal være. Ja, det er det. Kan du trekke fram ditt, hva skal jeg si, kuleste håndballøyeblikk? Det kuleste håndballøyeblikk, det skal jeg ta en lang historie kort, det er egentlig at jeg er sykt upopulær hos treneren. Ja. Egentlig så ble jeg egentlig elsket eller hatet. Det var enten eller, aldri i midten. Ja. Og det kommer til en situasjon i en kamp der ved at han nekter å la meg spille. Ja. Mens hele tribunen roper navnet mitt. Og de nekter, og de fortsetter i første omgang, ut i andre omgang. Og til slutt så står hele hallen på 4,500 mennesker og skriker navnet mitt. Ja. Og han, presidenten i klubben, går bort til treneren, og så kikker han i øynene. Så gir han deg, gir han i øynene at hvis ikke du setter Frank ut på nå, så har du sparken. Oi! Og så slipper han meg ut på, og da bare klikker for publikum. Vi taper kampen med 10 mål på hjemmebane. Ja. Ja. Så står publikum helt til jeg skårer, og da setter de seg. Og så er det neste gang jeg bytter forsvarangrepp, neste gang jeg kommer inn, så reiser de seg opp igjen. Og så står jeg og klapper, og så går det 4-5 minutter, og så får jeg score igjen, og så setter de seg. Nei, det var helt sykt. Bare den følelsen, og de bare backa meg da. Fordi jeg hadde en liten konflikt med klubbledelsen. Ja, en liten. Nei, med klubben med treneren. Ja. Så det er egentlig det kuleste mine da. Ja. For da hadde du hadde alltid hatt fansa i ryggen. Mm. Jeg var elsket av egne fans. Mm. Men jeg var synssykt hatet spiller i Europa. Spesielt dansker og svensker og sånne ting. Jeg var hatet da. Så jeg fikk mye juling. Og fikk mye hat. På grunn av spillestil og oppførselen min på banen. Og utenfor banen. Ja. Hva er det kuleste landet å spille i da? Schweiz faktisk. Ja. Ja. Du er jo cupmester der også? Eller sveitsisk mester? Mm. Sveitserne er ganske like nordmennene på mange måter. Ja. Veldig mange gode venner der nede. Mm. Korte avstander til kamp. Noe som er sånn hessel i Tyskland. Med lange bussturer. Åja. Og så vant vi mye, hadde et kjempebra lag, og så var det dritbra stemning på utsiden. Det var mye fest om morgenen. Det passet meg veldig bra på den tiden der. Ja, ja, ja. Men du hadde jo veldig mange suksessfulle år da, i håndball. Hvorfor bestemte du deg for å legge opp? Håndball er som sagt 20 ganger 40 meter. Mm. Det stimulerte meg lenge, men jeg visste at det er ikke det jeg vil gjøre resten av livet. Jeg vil ikke melke ut, jeg er 40 år kanskje, og er ødelagt i kroppen. Mm. Komme hjem og bli en håndballtrener på et dårlig norsk førstedivisjonslag. Nei. Det er ikke det jeg liksom trakta etter da. Så jeg tenkte, nå fikk jeg en mulighet her hjemme. Jeg søkte om en jobb her hjemme. Jeg fikk jobben. Mm. Nå er det 35 år. Mm. Er du smart nå, så tar du den, og så følger du da drømmene dine utover det håndballmessige da. Ja, og hvordan drømmer var det du hadde i tankene da? Nei, jeg har hele tiden vært fascinert av råe sporter og av folk som har gjort ekstreme ting da. Ja. Alt fra de som tok Norseman, jeg husker det var en kul greie i en periode da, ikke sant? Mm. Triatletene, så har jeg sett alle fjellkladrerne, Fridtjof Nansen, Roald Amundsen, norske superstjernene. Mhm. Så alle de sånne ting som har vært sånn, jeg har bare sett opp det og sett alle dokumentarene og filmene og bare, wow, liksom tenkte å kunne gjort det da. Mm.
Og så plutselig så står jeg i en situasjon der jeg har muligheten til å gjøre det da, etter jeg skilte meg faktisk. Skilte meg med kona, og da plutselig så var det åpnet seg en helt ny verden for meg. Men det var etter at du la opp, eller? Etter at jeg la opp, ja. Ja. Så ble du skilt med kona, og så... Og så plutselig så, så hadde jeg et par sånne TV-opptredener. Et par? Ja, ja. Ja, for det kom jo egentlig like etter du la opp. Ja, da kom jo de, så det var jo... Som perler på en snor. Som perler på en snor, ja. Da var det noe sånn råskap på TV3, en sånn litt sånn mesternes mesters variant. Ja. Og så var det... Skal vi danse? Ja. Farmen. Da hadde noen sånne. Hva synes du Farmen var da? Nei, det synes jeg var jævla moro, fordi jeg gikk jo inn i rollen. Ja, det så ut som det koset deg. Ja. Så jeg bare valgte å, jeg skal ha det gøy, og så jeg dreit i, ok, jeg jobber for han ærlig Elias som storbonde. Men jeg sa, jeg driter i det, jeg jobber som faen for den som er storbonde. Så driter jeg om du får kniv. Ja. Jeg skal leve som jeg var 100 år tilbake i tiden, og synes det var dritgøy. Det gøyeste med Farmen var jeg, når Maja Hesten klarte å samarbeide. I starten så var vi litt fiender, men til slutt når jeg sto bak der og bare harva det jævla gjorde, det var liksom, da hadde jeg ståpikk, altså. Ja. Ok, kanskje Hesten hadde det også? Så det var liksom, det var jævlig kult da, for jeg gikk inn i rollen da, og fokuserte på muligheten og ikke begrensningene. Som, ja, jeg må be skjøten der, jeg har jo selv vært på Farmen kjendis, og da gikk det jo rykter om en Frank Løke. Og etter de ryktene, det var at du var så jævla seig. Fordi du sprang alltid 10 kilometer hver bidige dag. 15 kilometer. 15 kilometer? Yes. Nei. Men hvordan hadde du overskudd og kapasitet og tid til det? Jeg var, jeg var alltid første mann opp på morgenen. Jeg lagde alltid grøten. Og jeg var alltid siste mann og la meg. Så når de andre spiste kveld, så gikk jeg ut og løp. Nei. Jeg fikk lov til å løpe 1,5 kilometer en vei, og tilbake igjen 3 kilometer. Nå løper jeg 5 ganger. Ja. Så jeg bygde en sånn varde på slutten der. Hver gang jeg var her så la jeg en stein, og så ble jeg sånn kjempehev med det. Og så ville jeg ikke at folk skulle da si at et argument med at du løp når det var jobba. Ja. Derfor gjorde jeg det alltid etter folk hadde... Så da tok jeg bort det argumentet da. Så jeg kunne si at jeg var først oppe, jeg la meg sist, og jeg trente, og... Jeg jobbet hardest. Og det gjorde du hver eneste dag? Hver eneste dag. Nei, det er beinhardt. Altså, du var med jo et godt stykke og helt til finaleuka der. Helt finaleuka. Så det var jo nesten 50 dager da. Ja. Men det er beinhardt altså. Jeg husker ikke, jeg var over, jeg husker ikke akkurat, men 50, var det over 60 mil eller noe? Jeg husker ikke helt hva. Men hadde du det som et mål, eller? Å springe? Nei, jeg bare... Eller var det bare tilfeldig? Det var litt tilfeldig. Jeg bare følte det for å gjøre det da. Ja. Og da var det sånn, jeg bare kom inn og bare seilte i senga da. Sovnet med en gang da. Det var litt deilig da. Ja. Så da var det liksom, ja. Da tenkte jeg, når jeg kommer ut da, var det 83 kilo. Ja. Og jeg var jo, på mitt beste håndballmessig, så var jeg 115, og var oppe i 117. Kilo? Ja. Ja. Så det var liksom 34 kilo forskjell da. Fra... Ja, shit. Husker du hvor mye du gikk ned i løpet av Farmen oppholdet? Ja, jeg tror jeg gikk ned 10, det var sikkert 10 kilo eller noe. Det var ikke noe mer. Jeg var jo... Hadde løpt en del før det. Ja, ikke sant. Jeg var ganske skrapet egentlig fra før når jeg kom inn der. Men, Nei, men takk for oppklaringen. Det var... Ja, det var ikke 10 kilometer, det var 15. Det var 15. Ja. Det var viktig det. Faen, det begynner det. Ja, det er knallhært. Skal vi danse da? Skal du synes om det da? Synes du det var hardt eller gøy eller... Ikke sant? Jeg er jo konkurransemann. Mm. Altså, jeg vet jo at... Jeg visste jo at jeg aldri... Jeg ga det et forsøk i starten. Ja. Du skjønner det fort, det vet du, Lasse, at om du har mulighet til å trene deg god. Ja. Hvis ikke du er i nærheten en gang, som jeg var da. Og jeg er jo realist. Mm. Så skjønte jeg at det er et danseshow. Jeg må fokusere på show da. Mm. Og når jeg ble plukket ut... Så sitter jeg i sammen med de folka og sier at jeg egentlig ikke har ikke lyst til å være med. Mm. Dere har ikke et annet TV-program til meg. Ja. I stedet for, nei, det er derfor vi vil ha med deg. Du kommer inn i bobla, så sier jeg at ja, men jeg kan jo, da sier jeg faktisk da. Jeg kan jo faktisk finne på å kjøre bordraten på live sendetid. Ja. Det sier jeg faktisk til de gutta, var 4 sekunder nå. Ja, det er greit. Du får 2 regler, du, Frank. Du skal ikke skade noen i publikum. Og ikke vise pikken din, liksom. Bare, det var de 2 reglene. Ja. Så de reglene forholdte jeg meg til. Ja, ja.
Og så tenkte jeg, altså dansepartneren min, hun var flink, hun altså, men jeg fikk jo den eneste som var liksom pro. Og hun, jeg hadde sagt fra TV 2 at jeg må ha en som kan trene bare på kvelden. Mm. Fordi jeg jobbet jo, 8-4, så ja, jeg kjører inn 2 timer, og så skulle jeg danse, ikke sant? Mm. Og så hun hadde jo ikke, hei, kan du ikke trene på dagen? Og det var liksom masse konflikter med en gang da. Men i hvert fall jeg tenkte at det her må du bare kjøre dit. Hvis ikke så ryker jeg i første program, for jeg er bare en stiv gammel håndballspiller. Men jeg klarte jo å trigge, jeg klarte å gjøre det jeg skulle gjøre. Ja, og mer til, du har jo et par rekorder i Skal vi danse, har du det? Da tenker jeg jo på, du vet at du... Ja, nå er jeg spent. Han er vel den eneste som har fått poengskåren 1, pluss at du fikk, du varmt publikumstemmen. Mm. så det røykert. Ryktene, det jeg har hørt da, det at jeg fikk dobbelt så mange seerstemmer som nummer 2. Nei. Det har ikke skjedd før. Det vil si at jeg klarte det da, fordi jeg fikk jo da gutta de jeg appellerer mellom hit da. Ja. De som aldri stemmer. Ja, ja. De som sitter bak deg med kona og bare egentlig ikke gidder å se på Skal vi danse. Ja. De kastet inn, tømte kontantkortet, ikke sant? Og jeg møter folk enda som sier til meg, fy faen, Frank, liksom jeg har aldri stemt eller sett på dem. Fy faen, jeg heier på deg, liksom. Jeg kastet inn 10 stemmer, og... Så jeg klarte det jeg ville, og det som hadde skjedd, hadde jo, jeg skjønte jo TV 2 etterpå, de var jo smarte, fordi jeg kunne ødelagt programmet da. Fordi hvis jeg hadde fått alle de til å se på og stemme på meg videre, så hadde folket delt seg. Ikke sant, mellom de som er bra dansing. Men jeg hadde alltid fått nok stemmer til å gå videre. Ja, ok. Fordi jeg hadde bare kunnet bare tulla. Jeg skulle jo bli skytet med taser gun. Få 30 000 volt gjennom kroppen. Og jeg skulle tenne på meg selv. Jeg skulle ha en sånn ballongdansen opplegg. Og noen Trump-greier. Og alt det hadde vært... Jeg hadde ikke trengt å egentlig kunne gjort et dansetrinn. Det var bare show da. Ja. Hvis jeg hadde fått lov til å gjøre det da. Ja. Og det hadde vært kult å tenne på meg selv da. Litt på TV 2 hadde sagt da. Tenne på meg selv i studiet uten at de vet om det. Så jeg hadde masse gode planer, jeg hadde planlagt det med stuntmans, og jeg hadde brandmann City. Men det visste ikke TV 2 noe om, eller? Nei, de visste ikke om det, men jeg nevnte det litt for dem, så sa de, ja, Frank, du kommer inn i dansebobla du også. Jeg gjorde aldri det da. Nei. Men fy faen, det var gøy da. Men det førte til at vi lagde en sang etterpå, og det ble gullplate. Så, ja. Ja, du, den sangen, hva er historien bak den? Det var egentlig når jeg kom ut av Skal vi danse, så var jeg et veldig hot navn da, i tabloidene. Ja, ja. Så var det bare en 18-åring fra Ålesund som bare tok kontakt med meg og bare lurte på om vi ikke skulle lage sang. Og så bare pratet han så fint og sendte meg noen beats og så bare, ja, faen, vi lager en sang da. Så møttes vi på Rena da, på sånne her musikkskole oppe der, og så 2 kasser med korona, og så ble det gullplate på en helg. Nei. Ja, det var jævlig fett, ja. Ja, for den har over 3 millioner views nå. Ja, Ikke views da, men... Avspilling. Ja. Så det er jo 3 millioner, jeg er grenset til gull, så det er... Nei, sier du det? Ja, ja. Så jeg har gullplate hengende, det skal du få se etterpå. Ja, ja. Skal vi ta på nå. Det er ikke så artig. Men er det noen inntekter i Spotify da, eller? Ja, det er jo 5 øre-ish per stream da. Ja, ok. Og så mine royalties er 25%, altså det er 25 øre på hver gang du streamer. Ja, ja, ja. Og så han er 18-åringen. Nei, så er det 1,25 øre på hver stream. Ja. Og du må streame 87% av sangen. Ja, okay. Det er sikkert 50 000 per million, altså. Det er ikke penger på Spotify. Det er derfor de, folk er så misfornøyde, for de blir spist opp av de store. Ja, nemlig. Men tilbake til, du banket deg gjennom Skal vi danse og Farmen kjendis. Hva var det som skjedde etterpå? Kom tilbake til Norge fra håndballkarrieren, så var det egentlig litt åpent for meg. Jeg fikk masse tilbud. Ja. Og så fikk jeg egentlig det, litt sånn karantene etter Skal vi danse. Da var jeg blitt heit på tett. Da hørte jeg også av folk innad i TV-bransjen at navnet mitt ble ofte dratt frem i sammenhenger av kanskje et program eller et eller annet sånt. Men så ble det litt sånn, folk begynte å diskutere litt, nei, vi kan ikke ha med han fordi han er vanskelig å samarbeide med. Og ja, så ble det litt sånn splid, og så ble navnet mitt egentlig bare lagt vekk flere ganger. Ja. Og så fikk jeg da stempelet med at jeg var vanskelig å samarbeide med. Ja, ikke sant. Så er det eneste som har irritert meg da, for det har aldri vært egentlig. Jeg har aldri vært vanskelig å samarbeide med. Hvis jeg får spilleregler, så forholder jeg meg til de. Ja. Men jeg kan kanskje strekke det litt da. Men i hvert fall nå fikk jeg en ny mulighet da. Ja. Og tenkte jeg at nå må jeg dum hvis ikke jeg tar den nå. Ja. Og så må jeg i hvert fall liksom prøve. Ja.
Og da snakket du om 71 grader nord, 71 grader nord, ja. Ja. Så jeg fikk en liten sånn sjans igjen der, da. Så jeg håper jeg føler at jeg har tatt den igjen, da. Og det kan jo også ha jeg i mellomtida, da. For da plutselig så sto jeg uten... Jeg er ferdig med håndballen. Mm. Normalt sett så var det landslag i den perioden der. Og, og så, ellers så var det noe TV-oppdrag, og plutselig så hadde jeg egentlig ingenting å gjøre. Nei, ikke sant. Og da tenkte jeg, fy faen, nå skal jeg realisere egne drømmer. Nå stikker jeg ferdig med på Mount Everest, da. For det noe som du har drømt om lenge, eller? Ja, det har jeg drømt om lenge. Det liksom barnedrømmen, da. Sånn. Oh, ja. Men det har alltid vært, det har vært så uvirkelig, egentlig, da. Ja. Liksom, du har sett på det Scott Fisher, Rob Hall og Mount Everest-filmen, ikke sant? De går over de stegene, og det bare... Og så plutselig så kommer du litt inn i det, og så undersøker du litt, da. Ok, du kan hoppe, koste deg 500 000, og så... Ok, så kan du møte deg bare opp der, og så får du hjelp, altså. Ja, for hvordan er det man egentlig går fram? Hvis jeg og Fredrik nå har lyst til å bestige Mount Everest, hvordan bør vi trene, og hvordan klarer vi å gå det neste sommer? Eller til sommeren? Ja, det var sånn jeg gjorde, da. Ja, for kanskje du kan dele litt om prosessen? Det er det som var litt med meg, fordi jeg... Jeg var kanskje litt som dere da, men jeg hadde bare en drøm om det. Jeg er jo ikke fjellklatrer. Nei, nei. Så jeg bare bestemte meg at jeg drar ned dit. Når var herre? Ja, det var egentlig i koronaåret, 2020. Mm. Og så blir det ikke noe av koronaåret, bestemmer jeg, for da blir det for knapt. Da reiser jeg til England for jobb. Mm. Okay. Så er jeg der i april. Ja. I mars, april, nei, februar og mars er jeg der. Og så sier Erna Solberg til alle som jobber i utlandet, ikke kom hjem. Jeg var 2 måneder i Southampton og jobbet. Ja. Og så tenker jeg, ok, da, nå skal jeg, faen liksom, skal jeg... Og her er i 2021. Det her er i 2021, ja. Ja. Mm. Og så da bestemmer jeg meg, da ringer jeg sjefen min, og spør jeg, er det greit jeg drar på mot Everest? Og da er jeg i England, da. Ja. Og så litt atta frem, og så sier han, ja, det er greit, Frank. Bare, han visste om drømmen, da. Mm. Bare fullfør drømmen din. Mm. Så får jeg da fatteren til å pakke hjemme for meg, så sender jeg ned 2 bager til England. Okay. Og så tar jeg med de bagene, så kjører jeg ned til Everest, da. Ikke sant? Rett ned der, og så kommer jeg 3 uker etter alle de andre. Det vil si at de andre var på basecamp, og hadde allerede begynt med rotasjoner. Det vil si å bevege seg oppover. Og på campen og tilbake igjen for å avklimatisere. Avklimatisere betyr at du da går høyt, og for at kroppen din skal rekke å produsere nok røde blodlegemer, sånn at kroppen din tilpasser seg høyden. Så du ikke blir høydesyk? Ikke blir høydesyk. Så jeg kommer ned og er 3 uker etter de andre, og går rett opp på basecamp, og så... Ender det med at det var noe snakk om på grunn av korona, skal de stenge basecamp og bla myndighetene, så vi må flykte oppover i fjellet, så plutselig så er jeg på camp 2, på 6200 meter, og så er jeg der i 4 dager, og så plutselig så skal vi opp på toppen da. Og så smakk, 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 så er det fra 3 uker jeg stod på flyplassen, så er plutselig så er jeg på toppen av verdens høyeste fjell da. Det er helt synssykt, det er ingen nordmenn som har gått så fort noen gang. Nei. Jeg gikk aldri tilbake. Du ser alle filmene, så går folk opp og ned hele tiden. Ja. Til sammenlignet, så kommer jeg ned dit, så har Kristin Harilla, som dere skal møte senere, hun har vært der ned en måned før meg, jeg kommer ned, og så kommer jeg opp en uke før henne. Så jeg gikk bare rett opp, bare rett forbi henne, rett opp. Nei. Jo, og så bare brukte jeg lengre tid på å komme meg hjem, da, for det var jo lockdown i Nepal. Og, men jeg hadde bestiget verdens høyeste fjell, det var helt synssykt, bare... Så bestemte jeg meg bare, faen, ok, jeg måtte jo google da, så hvordan er du bruker den ene rappellerings-dingsebomsen da? Jeg visste ikke. Og det gjorde du på toppen av Mount Everest? Nei, jeg gjorde det på basecampen der. Jeg husker ikke faen ingenting, vet du. Jeg hadde ikke rappellert på 5 år. Nei. Så måtte jeg finne ut hvordan du brukte den da, og så jeg er quick learner da. Ja. Så jeg kikket bare på han foran meg, ok, han gjør sånn, jeg tråkker jeg der liksom. Det var helt synssykt, det greiene. Men rent fysisk da, hvor tungt var det å gå oppover? Det ble jo veldig tungt for meg, fordi jeg hadde ikke avklimatisert da. Mm. Det er egentlig, det er synssykt risikospill da. Ja. Men, det er ikke noe du anbefaler. Nei. Og den siste etappen, den var jævla tung. Fra camp 4. Og hvor høyt er vi da? Det er på 8000 meter. Det er altså dødszonen da. Ja, det er dødszonen. Ja, okay. Da
da puster du puster jo ikke selv om du har tilførsel av oksygen så puster du ikke gjennom du puster gjennom alle organene I kroppen I huden også. Oi. Så du kroppen din dør langsomt på den høyden. Det derfor de sier det dødssonen. Oi. Så da vil du enten du vil eller ikke. Ja, enten du vil eller ikke, så det sånn det da. Men noen takler jo den høyden bedre enn andre. Hvordan takler du høyden? Jeg takler høyden jævla bra. Ja. Selv om jeg var sliten der, men det fordi jeg ikke hadde akklimatisert da. Mm. Ja. Så det jo sånn, og så bruker vi da bare 10 timer opp og 7 timer tilbake eller noe. Åh, lang dag på jobb. Ja, og så det bare å komme seg raskt som mulig ned. Men da var jeg var på en måte sliten, og jeg hadde ikke nok drikke. Jeg hadde litt for lite næring underveis. Mm. Så jeg lærte veldig mye av den Everest-turen da, som jeg tok med meg da, på neste fjelltur, som det har følt meg I superform. Ja, men... Lært underveis, her jo ikke en plattform for læring, tenker jeg da, hvis, Nei, da kan det jo gå veldig gærlig ja, Når du gikk over der, så du døde folk? Ja, det var det trist da For når jeg var her ned, så var det 8 stykker som mistet livet Nei Du tråkker jo faktisk bokstavlig talt over lik Og det litt sånn Med all respekt til det som har skjedd der nede Så skal man egentlig ikke le og tulle av det fjellet Men fordi Det er så mange faktorer som du ikke rår over da. Mm. Fjellet bestemmer til syvende og sist da. Mm. Uansett hvor sprek du og godt du har forberedt deg eller så det naturkreftene som bestemmer da, og rår mm. Så det er litt forskjellige tall der ute men det cirka 1 av 16 da, personer mister livet på å bestige Mount Everest da. Oi, såpass ja mm. Shit Og de liker han, de blir liggende De blir ofte liggende, ja. Fordi spesielt når du kommer over camp 2 opp mot camp 3, så det koster så mye ressurser, og det handler om å overleve, da. Det handler om det deg eller meg, og hvis man mister livet der, så blir man bare liggende. Ja, for jeg bare tenker på hvor vanskelig kan det være å slenge det over skuldra og labbe ned, liksom. Men jeg forstår jo, det gjort bare å... Ja, ved at du gjør det, så risikerer du da ditt eget liv, da. Ikke sant? Så jeg villig til å ta den risikoen for han jo uansett død da, så. Ja. Og jeg sa også til min far når jeg reiste hjemmefra Så sa jeg at ikke bruk 1 million kroner på å få meg hjem liksom. Jeg skal bli liggende på Mount Everest Og ja, så du tok egentlig avsked med nære og kjære her I Norge før du reist? Ja, jeg tok ikke avsked, men jeg hadde med fatteren så hadde jeg pratet litt sånn litt dypere da. Ja. Hvis ting skjer og økonomi og hvem skal ha hva og litt sånne ting da. Ja, ok. Ja, det vil jeg jo se ganske... Samtalene må man på en måte ha, for det viktig da at etterpå det ikke skal bli noe splittelse I familien på grunn av... Mm. Men når du på basecamp da, hvordan liksom livet, altså har dere fokus på kosthold, har dere fokus på søvn, altså hvordan lager dere opp til den siste etappen opp til... Toppen? Det faktisk det viktigste når vi snakker om det her, kosthold og søvn. Ja. Basecamp skal ligge litt I navnet, det basen din, det skal bli ditt nye nullnivå da. Ok. Mm. Så hvis du der lenge nok, men ikke for lenge, så kan det være som at kroppen din fungerer som man gjør på nullnivå her nede da. Mm. Ah, ja, okay. Det egentlig målet, men du kommer aldri dit I forhold til... Nei. Hvis du måler oksygenmetning og det sånne ting mm-hmm. Men ligger du der og måler og loggføre formen? Liksom? Nei, hvis du føler deg dårlig så kan du stikke bort og stikke fingeren inn I pulsoksimetret og sjekke hva du har okay. Men det litt på gefylen altså. Men det å spise og drikke eller pisse hver andre time da. Ja. Det viktig Ja, det utrolig viktig å spise Hvorfor? Og det de sier at spis den jævla hvitløkssuppa da selv om det smaker bajs liksom men den gjør at du ikke får høydesjuke da sier de, og jeg tror på alt, ikke sant? Ja. Men jeg hadde en liten sånn greie, for jeg har med de naglende flaskene du får på XXL, ikke sant? De litersflaskene Jeg hadde med 2 sånne, jeg hadde 3 sånne med Basecamp Med vann Eller den ene var jo pisseflaske For det er utrolig ja, okay. viktig å ha pisseflaske For når du ligger I teltet Og du skal pisse hver annen time Så bruker du tapper masse energi Med å gå ut av teltet Blir kald Så du bare pisser I den flasken Og så åpner du teltet og hiver ut det eventuelt Når du har fylt den opp da ja. Men greia min at Jeg visste ikke at vi skulle Når vi var på camp 3 Så visste ikke at vi skulle til toppen Jeg trodde vi skulle tilbake igjen Oh, ja. Så jeg hadde med meg 1 liter da Med vann Og så hadde jeg den andre pisseflasken bare Og så sier han skjerpaen min da Jerry Jeg har vært 11 ganger på toppen av Mount Everest Sier til meg at Frank du har nødt til å ha med 2 liter
når vi skal gå nå mot toppen, så jeg her, skal vi på camp 4, skal vi ikke tilbake? Nei, vi skal. Og så hadde jeg da pisset på den flaska i 3 uker da. Ikke sant? Det var pisseflaska mi, og så sier han, ja, da må du fylle den med vann da. Og da kan du tenke, da fikk jeg så mye, kanskje 2 dl kokende vann da. Ja. Oppi den da, som jeg pisset på i 3 uker For å riste den da, så bare riste den sånn her. Og så det var liksom vasken da. Og så fikk jeg vann på meg. Fy faen. Og så var det sånn, jeg ventet så lenge jeg kunne med å begynne å drekke det vannet. Men til slutt så var det bare, jeg sleiket av den jævla greia, ikke sant? Så det gret ned, altså. Jeg var så tørst. Det var det som var Everest. Det var jo jævlig varmt å gå med dressen. Ja, fordi hvordan var temperaturen der? Nei, vi hadde minus 35 på det kaldeste. Ja. Men, det var ikke, for meg så var ikke kulla et issue egentlig, for du hadde den dundressen. Ja. Og hvis jeg bare, det var viktig å ikke bli for varm heller, da dro det litt opp, sånn at du ikke svettet for mye da. Nemlig. Hvis du er våt, og så hadde jeg jo, ja, ullsokk, som du bruker for første gangen. Mm. Og så en neoprensokk. Mm. Og så har jeg innersko, så er vanlig fjellstøvel, og så har jeg gamasj. Men det er mye greier da, men hvor mye... Og sokken og innerskoen må du ta inn og ha i såpassene din, så det er tørre hver gang du starter, ellers så mister du tærne din. Ja, ja, såpass. Møtte du folk som har fått skikkelig frostskade, eller? I ansiktet eller på fingrene tær? Ja, du ser alle skjerpene har jo sånne huden, og noen av dem har litt sånn, noen korte fingre da. Ja, okay. For da har... Frostbite vært på banen, ja. Frostbite, og så har de kuttet den så langt inn som de føler at de må fra... Ja, stoppe liksom. Ja, stoppe da. Så okay. så en del, og litt sånn antydning i kinnene at det er veldig mørkt, og du så at sola hadde også gjort jobben sin, altså de er veldig mørke da, og du merker det selv da, når du ser en video av meg når jeg er på 8000 meter, så ser jeg at jeg automatisk ser 10-15 år eldre ut, ass. Åja, jeg ser det. Ja, bare fordi oksygenet er annerledes, da. Ja. Så det blir veldig, det er veldig hard påkjenning for lunger og for kropp og hud og sånt der oppe, da. Det blir et sommerjobb som skjerpa med det første? Nei, men ikke akkurat, så det er den jobben de gjør. Det vil jeg bare si, da, at vi hadde aldri vært på den toppen, hadde ikke vært for dem. Nei. Så de er jo helt avhengende, de er helt rå. Ja. Så litt av det jeg prøver å vise i 71 grader nord, ikke til null sammenligning med skjerpene, så prøvde jeg liksom å ta litt sånn skjerparolle. Ja, du er litt skjerpa der. For ikke, men til sammenligning med dem, så er jeg ikke nærheten da. Men det var liksom, fy faen hvor rå de er, altså. Ja. Og hvordan de fungerer, og hvor mye de setter kunden og klienten i fokus da. Det er helt sinnssykt. Men kostholdet var viktig, så nevnte du også søvn. Ja. Ja, det å kunne sove, for det er vanskelig, ganske vanskelig å sove på de høydene. Er det? Fordi du kan ligge i senga og slappe av, og så kan du plutselig bare... Du kan føle at det er noe som mangler. Du får liksom ikke dratt inn ordentlig. Ok. Så du får ikke slappe av helt, så det... Det var kanskje et dumt spørsmål, men du har ikke oksygen nok til å sove med oksygenmaske? Du må hele tiden spare på oksygenet. Ja, ikke sant. Ja. Så hvis du har... Det kommer an på hvor mye du har, men det beste er hvis du klarer å sove med minst mulig, da. Mhm. Så kan du spare, men hvis ikke, så lønner det seg også å få en god natts søvn. Mm. Jeg sov jo ikke på, det var jo 2,5 dager jeg ikke sov noe da. Oi. Du klarte liksom å ligge og lokke øynene. Ja. Du klarte ikke å sovne. Det var før topptur. Før du skal på toppen, ja. Men før du skulle på toppen, så sov du i natt, eller? Nei, Nei, for du visste jo ikke at du skulle gå opp til. Jeg visste jo ikke. Så jeg visste egentlig ikke så mye da. Det var holdt liksom kortet tett til brøstet hele tiden, for det var litt sånn, når går vi med mange andre? Når blir været bra? Så vi startet litt før alle de andre. Ok. For da kommer toget, ikke sant? Mm. Så det er om å liksom komme seg fortest mulig inn i køen, ja. Hvis det er køen. For jeg har sett noen bilder av den selve toppturen, altså den siste bestigingen der. Mm. Og det går jo folk i kø, det er jo... Ja, det er jo skikkelig køkultur. Mm. Ja, det blir... Eller er det køkultur? Ja, det er det, ikke sant? Det er, også, er det sniking i køen og ja, dytting og spiss albua? Og ja, hvis vi skal snakke om kåta etterpå, så kan jeg si en ting som akkurat
som handler om det greiene der. Da. Ja, det kan vi godt komme inn på. Ja, fordi da måtte jeg bli høy og mørk, og da var det enten meg eller deg, liksom. Oi, oi, oi. Ja. Men vi kan først ta Everest. Men Everest er sånn... Nå er det jo ganske langt fra basecamp helt opp til toppen, da. Men det blir sånn, det blir en flaskehals. Fordi alle ligger og venter på samme værvindu. Ja. Og når det åpner seg, da, og det er, nå er det mulighet, så går alle samtidig. Ja. Så den køen du ser på det punktet, den er ikke sånn hele veien nedover. Nei. Det er bare at den er akkurat der ved flaskehalsen er, der ved Hillary Step. Da. Det er en sånn rett vegg opp. Ja. Og før den, og så... For der kommer folk opp, og de skal tilbake samme sted. Der, ja, ok. Så der er det... Der er det fullstendig kaos, da. Ja. Men heldigvis for oss, så hadde vi jo... Så var vi første laget opp, utenom prinsen av Bahrain, for han skulle opp først, på grunn av han lagt inn så mye dollars. Men jeg måtte gå ned Hillary Step uten sikring, da. Og det var bare for å kaste seg fra tau til tau. For det var to tauer, et som du skal rappellere ned, og et for å komme opp i. Men folk kom opp i begge taua, ikke sant? Oh, da er det tre stekker i hvert tau. Og da er det kaos, ikke sant? Og da kan du velge, skal du sitte her og vente? Eller tar du... Ja, men tar du sats og hoppe, eller for å file deg ned? Eller? Nei, sorry. Da visste han meg opplegg, da, for da gikk det. Da tok jeg surra ene tauet rundt armen. Fordi jeg kunne ikke ha sikringen, for jeg måtte uansett av med sikringen. Og så tok jeg den ene løs, Hanna, og så tok jeg da... Når han ene hadde gått litt forbi meg, så tok jeg tak i hans tau, nedover beina hans, og så surret jeg rundt den, og så slapp jeg andre. Og så falt jeg over under han på den andre tauet. Og så sånn gjorde jeg, jobbet jeg med mellom seks personer, da, for å komme ned uten noe sikring, og da kikket jeg ned på en kar som ligger død, og det er 2000 høydemeter rett ned der. Nei. Så det var litt sånn scary shit da. Så jeg tenkte på det etterpå, fuck liksom, da, at han lot meg gjøre det, men det... Det var enten det eller går tom for oksygen da. Ikke sant? Og hadde du gått tom for oksygen? Så hadde jeg jo vært ferdig. Ja, ikke sant. Som han karen du praktisk talt klatret over. Så de som dør på Mount Everest, det er på grunn av at de ofte går tom for oksygen? Ofte så er det oksygenet eller ras. Ja, snøskred og iskred, ja. Men det at du går tom for oksygen gjør at du tar masse rare avgjørelser. Ja, for hvor koko blir man? Ble du koko? Såg du Teletubbies på toppen? Og... Ja, du sier at du halsnerer, og du på en måte... Opplevde du noe av det? Nei, ikke akkurat det, men du blir veldig fort sliten da. Ja. Sånn, vet du, når du har løpt som fy, og bare må legge deg ned og bare... sånne hadde jeg kanskje fra Camp 4 opp til toppen 20 ganger. Jeg var bare helt ferdig. Slitsomt? Og da må du, ja, veldig slitsomt, og da må du på en måte... Legg deg ned, og så jobb deg inn igjen. Og så må du komme til deg. For du vet at du, i ett minutt nå, så er det veldig teknisk. Så da må du gi alt i ett minutt, og da trenger du en sånn liten periode etterpå for å få tilbake pusten. Hvis du da choker, og det kan du også gjøre med det, for det går jo bare med litt oksygen. Du har jo også vanlig luft inn, og så har du litt tilførsel av oksygen. Okay. Så det er sånn 400 milliliters flasker, som de fyller med ca. 270 milliliter. Og de sier at de ikke lekker, men de lekker. Også de maskene også er jo, ikke sant, du har jo ikke akkurat vakuum, så du får liksom ikke... Nei. Det er mye hassel med de, og de slangene fryser, de sier at de ikke fryser, og det er mye sånn... Mange ting med de da, som er veldig sånn irritasjon, og de må følge med, og de er ikke 270 når jeg er full, og de er 200, ikke sant? Altså, de skal vare da i 8 timer, men så varer de bare i 6. Ja, så det er en del av greia her med de flaskene. Nå skal jeg gå Mount Everest uten oksygen, så da slipper jeg det. Det skal vi komme tilbake til. Hva er liksom de fysiske forutsetningene for å komme opp til Mount Everest? Jeg sitter i huet da. Dere to, så er jeg bare å si huet. Dere har jo fysikken til det, og så er hvor mye vil du opp da. Men det lønner seg sikkert å være liten og lett, eller? Ja, det gjør jo det sånn egentlig, at på grunn av at musklene trenger mer oksygen. Ja. Men jeg var en ganske stor kar her nede da. Ja, du er jo en stor kar. 100 kilo, så... Men du blir jo overrasket når du ser folk der nede, hvem som du tenker at nei, kommer liksom den opp. Ja. Så det er liksom, om du takler høyden, er en ting. Ja. Det hjelper å være i fysisk bra form. Ja, ja. Men du har liksom skjerpene som står og røyker på 8000 meter og sånn. Sherpa Air. Så det er liksom... Ja, for dem er dere der bare walk in the park, eller?
Ja, det skal sies at de gjør en helt annen jobb enn oss. Men ja. De går med oksygen de også for at de skal være klare ja. For okay. å hjelpe oss. Ja. Men flere av de kunne gått opp uten oksygen. Mm. Men da blir jo de litt sånn... Sura. Mm. Ja. Og så kan det være at også plutselig skjerpene blir høydesyk. Så, mm. så liksom, det er ingenting som er gitt oppe de høyene der. Men ofte så er jo de supersterke. Og, mm. Mens vi går kanskje tre ganger at og frem, eller en gang, to ganger, så går de ti. Ja, så de må opp og gjøre campene klare. Vi kommer jo opp til camp 4 vi, så, ikke sant? Hvor er teltet? Teltet er jo slått opp. Og så liggeunderlaget ligger der, ikke sant? Så på sånn, oi, det kommer til dekket bord, ja. Ja, ja. Men hvordan er det på toppen? Er det sykestue? Er det messetelt? Altså spisetelt? Er det, er det postkontor? Er det, det er postkontor, det er det. Jeg bare husker jeg kom opp på toppen her, så det er bare sånn Buddha-statue da. Jeg bare tenkte, fy faen. Først så gikk det 10 minutter da, for jeg skjønte at jeg var på toppen. Og så bare, nå er vi på toppen. Ja, på toppen med Mount Everest. Ja, så det var sånn... Helt synssykt liksom og, så, og da begynte det å komme opp litt folk da. Og da, det er egentlig ikke. Når du bare ser rundt deg, det ser ut som det er inni et maleri da. Ja. Da liksom skjønte at det her verdens tak. Det er verdens tak, nå kan jeg se ned på alle liksom. Nei, det var helt rått altså. Det var så kult som jeg trodde det skulle være da. Men fikk du et øyeblikk på toppen? Fikk du faktisk stått der? Fikk du tatt det innover deg? Fikk du satt deg ned? Fikk du kosa deg med kvilepuls, hvis man kan kalle det det? Ja. Jeg sa at vi var der i 25 minutter. Åh, nice. Så jeg hadde 10 minutter der som jeg bare satt og liksom bare fikk slappe ordentlig av. Ja, så digg da. Du mister begrep over høyde. Det er så høyt og så fjernt. Ja. Og lufta, oksygenet gjør deg litt sånn likegyldig. Ja. Så det er nesten bare å stå på 30 meter og så gå på en kant, for det er liksom, da har du et forhold til høyden. Mm. Hvis her så er det ok, her 2000 meter ned, ok, liksom. Wow. Og så er det litt sånn grogg i huet, og så bare gjør du det du skal gjøre, liksom. Det er sånn, du er så fokus på den toppen da, yeah. at du glemmer, det er egentlig en fordel sånn som meg da, jeg glemmer jo, jeg er ikke redd for noe da, frykten bare la en hjemme, nå bare gjør jeg det jeg skal gjøre, og så liksom har jeg bare fokus på det. Ja. Men jeg har jo gått på prekestolen mange en gang, og det er jo ekstra kjip å komme opp der, og så er det taket. Mm. Men du kom opp på... Ja, drømmeforholdet. Ja, det var skyfritt, ja. Og sola sto og... Vi fikk soloppgangen der, og det var helt drømmeforholdet. Ja, du gikk opp i mørket, ja? Ja, vi går i mørket på grunn av minst sjanse for ras. Ja. Da er jo isen mest fast. Mhm. Da kommer du opp til soloppgangen da. Wow. Ja, okay. Helt synssykt ut. Så det var sånn, og vi var blant de første oppå da. Så da satt prinsen der og koset seg, og så, bare, så kom kongen. Ja, så kom kongen og satt seg med ved siden av henne. Ja, det var feil, ja. Nei, så det var guttedrømmen som gikk i oppfyllelse faktisk. Det var stort, ass. Ja, det er skikkelig kult å realisere drømmer også. Ja, det er det. Ja, hvordan drøm har du lyst til å realisere, Fredrik? Nei, du, det var det. Du har jo, vi snakket faktisk når vi kjørte bil her forleden, så ble det jo snakket om Nordpolen og Sydpolen. Ja, det snakket vi om, ja. Og da er Nordpolen en høy stjerne til meg der. Mm, du sa det. Mm. Men den er veldig krevende i forhold til at det er veldig kostbart. Ja, og så er det visst kø for å... Ja. Det har blitt en lang kø etter korona. Mange som står på venteliste, så det er litt trangere derfor. Mm. Men nå har Sydpolen dukket opp som en liten nummer to da. Oi. Så vi får se. Det er mine drømmer. Enn du? Det er en ting jeg angrer på at jeg ikke gjorde. Ja. Når jeg bodde jo 3 måneder på Bali, når jeg studerte der. Ja. Og der reiste jeg på det høyeste fjellet på Bali. Ok. Jeg ble ikke med på den turen der. Det angrer jeg på at jeg ikke gjorde. Ok. Nå hører jeg til historien at det var stengt på toppen. Så de som var der, de kom ikke helt på toppen. Så sånn sett så er jeg happy at jeg ikke var med. En annen ting, Kilimanjaro i Afrika. Det har jeg skikkelig lyst til å gå til. Det har jeg også hørt er gjennomførbart. Det er 5000 meter. Jeg har heller ikke vært på Galdhøpiggen. Skikkelig lyst til å gå på Norges tak. Kanskje så, vi skal gjøre det? Ja, kanskje vi skal gjøre det. Jeg tar gjerne turen her også. Mm. Ja. Nei, men da har vi jo noe å leve opp til vi også, eller se frem til. Det har vi, absolutt. Både Galdhøpiggen og noen pola her og der. Ja. Og det, folkens, det var faktisk del 1 av praten med Frank Løke. I del 2 så skal vi nemlig snakke om K2. Dødens fjell. 71 grader nord.
Jotunheimen rundt I Boratrus og masse, masse andre kosehistorier fra Frank. Så med det. Så med det så runder vi av nå. Takk for praten så langt, Frank. Veldig interessant, og jeg liker historiene som kommer over bordet her. Takk for praten, Fredrik. Tusen takk.